Ja, da er i alle fall jeg klar. Leif Per Moltebakk. Bare spill videre. Det var fint. Det var fint. Hva har du spilt da? Nei, jeg bare prøvde å huske hvor det var en sånn gammel klassisk låt, men nå mister jeg tråden her. Ja vel. Men det høres litt ut som pausemusikk. Ja, det var jo for så vidt Hvis han spiller det mens han ikke snakker, så blir det jo på en slags pausemusikk, da. Ja vel, ja. Men hvis du skal prøve å få litt opp tempo her da, på denne sendinga, det er tross alt mandag er den nye. Altså før var det onsdag, så var det ikke lærdag. Eller lille lørdag, som mange kaller det. Men jeg føler nå at det er mandagen. Eller så er det lille fredag. Ja, det kan det også være, ja. Men altså, hvorfor skal mandagen alltid være den grå dagen? Jeg syns det er litt dårlig gjort. Ja, nei, for meg er det helt greit. Jeg er ikke helt der som Stordalen som sier 'endelig mandag', men hvorfor ikke? Altså, det er nå kjekt å pjaske med noe og komme seg i gang igjen etter helga. Ja, absolutt. Og her blir vi altså helsa i sving her av Sissel, som sier hei på dere. Hei på deg, Sissel Haagensen, og til dere alle sammen. Velkommen til mandagspraten. Vi er altså nå live direkte inne på Facebook og YouTube. Og vi skal snakke her om de viktige tinga, om de store tinga, om de små tinga. Jeg har også en overraskelse til deg i dag, Leif Per, men det skal ikke si ennå. Men det jeg lurer på er, har du hørt det siste om Hans Robert, min sønn, som har flytta til Ja, Oslo? at han flytta til Oslo og fikk seg jobb, ja, i Ja. reklamebyrå. Det er ikke Han svært, det. har fått seg jobb i reklamebyrå, og han gjør det veldig stort. Og han har gjort det så stort på så kort tid, Leif Per, at han har begynt å gå med sånn halstørkle. Sant? Hva sånn som Ja. cowboyene gjør? Ja, litt sånn. Og hvis du kan bære det med tyngde i denne bransjen der, da har du respekt, ikke sant? Ja vel, Og nettopp. han ringte i går og fortalte at de har flipperspill. De Ja, har for det er nettopp, ja. dartspill. Ja, På for de må jobben. leke seg. De må leke seg, Ja da, sant? det er voldsomt det Ja. hvor de leker seg fordi de skal få fram det kreative i de små grå. Ja, det er sant. Og det er mye ballkasting, mye basketball og sånt. Mye klinkekuler har de spilt. Ja, det er jo reine barnas lekeland, hele disse der Ja, reklamebyråene, vet du. det er for så vidt det, altså. Og det er ikke noe negativt om det. For det eneste jeg er takknemlig for, det er at han faktisk, Hans Robert Moltebakk, som nå har gått uvirksom nå siden han var halvferdig på videregående skole, faktisk nå har fått sin jobb. Og han drog i land en storfisk her om dagen, Leif Berr. En fisker nede i Oslo. Nei, altså i bransjen. Han fikk en kunde og har levert et produkt som de er storfornøyd med. Ja vel. Vil du En høre slags detaljene? hjerne. Ja. Nei, jeg kan ikke gå ut med navnet på dette firmaet, for den dealen er ikke signert ennå, men det er så godt som, sier han Hans Robert. Men de driver altså med ei bedrift som driver med noe som er høyaktuelt, nemlig håndsprit. Håndsprit, ja vel, det er ikke han Håndsprit, ja. trønderen. Nei, Han det var Dolvik. mer ja. Ja, han prøvde seg på håndsprit en stund, men jeg tror han slo det fra seg. Ja. Ja, han er tilbake på, jeg vet ikke hva det er, markise og klær og det ene og det andre. Hva som helst, bare gutten blir milliardær igjen. Det er liksom mottoet hans, Volvik. Ja. Men i alle fall, Hans Robert, min sønn, som har bodd hjemme altfor lenge, leder det kreative teamet til denne håndspritgrossisten. For de trengte et nytt og banebrytende slagord. Ja vel. Så de gikk i tenkeboksa. De for ut på sånn bonding ute i skogen. De klatra, de hentra seg over. De gikk på sånn her, hva det heter når du henger sånn der line? Ja, så Slakk rutsja line. gjennom skog. Ja, jeg vet ikke hva det heter. Men veldig mye sånn. Og etter å ha gjort det en 2-3 uker, så setter de seg ned og tenkte. Og det var mange forslag på bordet. Mye spennende ting, men
Til slutt bare braut han Hans Robert gjennom, og så sa han, jeg har det. Og da var det en som spørte, betyr det jeg har det? Ja, sa han Hans Robert da. Jeg har det, sa det hette på sunnmørsk. Ja. Og skal du høre slagordet? Ja, jeg er spent. Veldig spent, faktisk. Han, Hans Robert, drog i land dina kjempefisken, og et voldsomme kontrakt utifra det jeg kan forstå med slagordet din lokale leverandør innenfor Håndsprit Solutions. Solutions? Ja. Så det går over på engelsk helt på slutten. Da. Ja, og det var det de syntes var så genialt, sant? Ja vel. Altså at, løsninger. Ja, ja. Løsninger for håndsprit. Ja. Hvor du løser... Nei, klart, håndsprit, det er ikke bare håndsprit, Leif, det er mange solutions, sant? Ja. Det er ikke bare å levere, vær så god, her har du en bøtte med håndsprit. Sant? Ja. Det skal være rett design på forpakningene, flasker skal se innbydende ut, ikke sant? Sånn, ja, ja, at de løser alle de, for det er jo et svar på et spørsmål, da, på en måte, løsninger på et spørsmål. Ja, ja. Hvordan skal det se ut, hvordan skal det... Ja. Lukte. Jeg vet det er enkelte typer håndsprit som lukter som, unnskyld at jeg sier det, men det er jo alkohol, så det lukter jo rett og slett heimbrent. Ja, det gjør det, og det er nok mange som har gått på en smell der. For å si ja, på både med heimbrent og med heimbrent luktende håndsprit. Ja, ja, men det er ikke anbefalt å fortære dette her. Det hadde ikke jeg vel gjort. Jeg blir ikke kvitt covid med å drikke håndsprit. Det har vi slått fast en gang for alle. Men det som gjorde at jeg syntes det var så genialt av det kreative teamet, det var det at altså, alle har noe hørt slagordet før. Det er veldig vanlig her på Sunnmøre. Så er det alle som skal annonsere aviser skriver din lokale rørlegger, din lokale elektriker, sant? Dine har jeg alle hørt før. Ja, tenkte kanskje at etter 3 veker ute i skogen, så kanskje de kom på med noe litt mer originalt, men greit nok. Back to basics. Ja, altså, back to basics med en twist. Skjønner du? Ja, altså dette med solutions. Ja, din lokale leverandør innenfor Håndsprit Solutions. Jeg er veldig imponert. Synes det er utrolig bra. Vi må minne om at vi er kulturarbeidere, Leif Per. Vi jobber ikke gratis. Vi er blitt avsondret fra landets scener nå på, vi begynte på det andre året. Hva tid skal vi slippe til igjen? Det er ikke godt å si. Scenarbeidere blir nok de siste som blir slippet til igjen. Ja. Og derfor så holder vi det gående her med mandagspraten, og ja, det er for så vidt gratis å se på. Men det er liksom, ja, det går an å snikes inn på en fotballkamp og klatre over gjæret, sant? Det går an, men sitter du der da og ser på favorittlaget ditt med god samvittighet, gjør du det? Jeg vet ikke. Ja da, jeg kan, men, eller kanskje det er litt mer som at du gjenger inn på en butikk, og så... Spør noen, kan jeg hjelpe deg? Nei, jeg bare kikker. Og det må jo være lov. Ja, det er lov å kike, men altså, før var det sånn at det var lov å gå inn på Narvesen og så ta litt og blad i blad. Sånt. Men det, da ser jeg litt strengt på det i dag da. Ja da. I alle fall med covid og alt mulig. På grunn av korona, ja da. Men hvor lenge skal du ha lov å stå der og blade før du... Før du føler at du må ikke... Så du kan ikke lese hele aviser og sette dem fra deg. Sant? Nei, du kan ikke lese en hel sånn kronikk på en hel side. Nei, nei. Det bør ikke han gjøre. Nei. Og derfor har vi sett en pris på 33 kroner. Og kanskje du vil forklare litt bakgrunnen for det, Leif Per? Nei, det er nok klart at det... Nå har vi gjort dette her relativt ofte, så kan ikke drive og ta voldsomt mye. Men det er greit at folk får et hint om at det er helt ok å vipse en liten pris. Alle av det samme det koster for en plate med kokesjokolade eller et eller annet sånt. Det... Ja, men jeg trodde det var ketchup vi var enige om. En flaske ketchup. Men det er mye som ligger i det prisleiet. Ja, det er det. Men det betyr ikke at det er forbudt å vipse mindre. Nei. Skal ikke skamme seg for å vipse 20 kroner. Nei, og heller ikke 30 kroner.
Nei, 13 er, vet du hva, jeg tror ikke på sånne her ulykkestaler. Så hvis Nei. Folk har lyst til å vipse 13 kroner, vær så god, kjære deg, velsigne deg. 13 er mitt lykketal. Ja da, det 13 er helt fint det. Ja. Nei, Leif, bare føler at vi snakker oss varme, og jeg har, se her, jeg, til og med det er mandag, jeg tok, er det litt for mye? Det er bare sitronvatten. Du ser at jeg presser godt med sitron oppi. Det er litt, nesten litt på grensa. Ja, nei, det er ikke for mye. Det ser jo litt sånn friskt ut da. Ja, det er veldig, veldig friskt. Men jeg liker at det er litt surt. Jeg liker det. Nei, skal du ta og svinge i gang med vignetten, så er vi i gang. Ja, det var denne her. Skal vi se rock'n'roll-greier. Ja. Ja, da er det. Det var han gikk i. Jeg husker jeg hørte en gang en låt med en fantastisk flink gitarrist som hette Tom Lund, som hadde en veldig artig låt som hette Er det det du vil ha? Ja, der snakker vi musikerhumor, men det er musikantene jeg har snakket med, de er skikkelig artige folk, altså. Ofte morsommere enn komikere. Ja, de er ofte det. Det er altså, se på Jan Eggum, altså, første gang jeg skulle på Jan Eggum-konsert, så for jeg dit fordi jeg hadde lyst til å grine litt. Skjønner du? Ja vel. Ja. Jeg hadde lyst til å høre Rykte forteller at du elsker meg, sant? Og griner litt, og han har jo så mange fine viser, sant? Det er helt fantastisk. Men vet du hva, Leifer? Jeg har ikke klasket meg så mye på låret noen gang. Som da jeg var på Jan Eggum-konsert første gang. Nei, da han... Jeg hadde nesten blodmerke på låret, sant? Jeg klasket sånn... Ja. Yes. Det var alt røde, ja. Ja. Ja, så nei, musikere er artige. Og her på Sunnmøre hadde vi Winter Wonderland for første gang på mange, mange år, men nå er det altså vekke. Ja da, der er jo en viss optimisme i lufta, og det går jo mot vår. Ja, jeg vet ikke hva, jeg synes det var egentlig fantastisk at det kom en sånn der milde bris, og vi hørte litt mer fugle kvitter. Det har vært veldig kjekt for deg som har gått på ski. Veldig stas. Jeg har ikke gått en eneste tur selv, men jeg føler at jeg har gjort det, for jeg har sett så mange skispor på Facebook. Ja da, det har vært mye. Og så er det klart det har vært en del folk som har knekt både lårhals og halebein og legg. Ja, det har vært busy inn på røntgenavdelingen, tror jeg, på sykehuset. Og det hører med i sesongen. Ja, absolutt. Men der har ikke du meg. Det er mulig kanskje til neste år at jeg skal gå en liten skitur. Hvis jeg kan gå i en løype, så er det sånne helt rette spor. Hvis det er de sånne selvtrakka spor, som du som regel er her på Sunnmøre, sant? For vi har ikke så mange sånne trakkemaskiner her på Julstenvik. Såkalt selvtrakkasering. Ja, selvtrakkaserte spor. Ja. Da skjer jeg lett ut. Ja, da, det sklir fort ut. Men det var det jeg lurte på, apropos trakking på ski og alt dette. Det var så svære å jogge. Hvor er det gått da? Det har gått veldig bra. Nå har jeg hatt en... Er du jogget? Jeg har ikke jogget siste veka, men jeg har gått rasende fort. Ja vel. Og da sier det at det er bedre for knæna. Ja. Sant? Ja. Ser den. Ja. Men jeg hadde nok så et annet prosjekt forrige gang, vet ikke om du husker det? Ja, du holdt på å faste, var ikke det? Ja, spør meg hvor det gikk da. Ja, hvor det gikk med faste, og du hører på at du begynte å ete igjen. Ja, det har jeg. Jeg holdt ut i nesten 3 døgn uten mat og drikke. Duger helt ikke. Det vil si du sprakk omtrent rett etter vi snakket sammen sist da. Ja, dagen etterpå var det vel. Og det som var at jeg hadde lest at når du skal sette i gang igjen, så må du begynne veldig forsiktig. Ja. Sant?
Og da gjerne med noe veldig lett fordøyelige, litt melon. Og så jeg hadde noe melon liggende, sant? Så jeg tok en liten bit. Og så tok jeg en bit til. Og så føltes det veldig greit. Og så kom jeg på at jeg hadde en pose potetgull i skapet. Ja vel, så det ene og førte til det andre. One thing led to another. Og jeg, det var veldig dumt, for jeg tok bare ett og ett potetgullflak, ikke sant? Og åt det som et lite ekorn. Skjønner du? Og du var ekornet eller flaket? Ja, jeg var åt det som et ekorn, altså veldig forsiktig. På det første flaket, på det andre flaket, men på det tredje flaket så ble jeg et monster og trykte i meg hele påsen på 4 minutter. Ja, det er vel det de baserer hele potetgullindustrien på, at det monsterfasen kommer. Ja, jeg vet ikke hva det er. Altså, jeg har vært flink i det siste. Jeg har ikke spist noe godteri, holdt meg under sjokolade. Men jeg klarer altså ikke å stå imot potetgull. Det er sånn at, husker han, Hans Robert bodde hjemme, hvis han var opp av og til, og vi skulle se en film i lag, og spise litt potetgull, så hvis han hadde bollen da, så bare ga han den til meg, så bare følte jeg at det ble en sånn der, jeg fikk fram en sånn der Frankenstein, vrengeside av meg selv, der jeg bare, ja, trykte med hele greia. Jeg tror det er laget på en måte designet for at du skal det ene biten tære den andre. Ja. Men hva var din favoritt? Hva er din favoritt der da? Er det riffla eller? Jeg har hatt riffla før med sånne meksikanske krydder på, men nå er jeg veldig glad i sørlandschips, og ikke minst totenflak funker veldig bra for meg. Men det er noe med knasinga, sant? Jeg vet ikke om det er det som gjør at det knaser, om det er liksom urkreftene i oss som kommer fram, fordi at vi innbiller oss langt bak i genene at nå tygger vi bein. Sant? Er det det? Ja, en ganske langt ifra hentet teori, men jeg er jo kanskje det. Men jeg er i hvert fall helt sikker at det, hvis du har en potetgullpose som har vært åpnet og lagt åpen i, si, 5 dager, ja, og er ikke det så knasette, og det er heller ikke så godt. Nei, det er du helt rett i. Da mister han litt piffen, og da, altså saltsmaken er det fortsatt, men hvis det ikke er krispig, så er det på en måte, da er det ikke det verdt det. Jeg husker jeg har hatt noen barndomsopplevelser der jeg måtte spise vått potetgull. Det er ikke noe tristere enn det, Leif Per. Vått potetgull, det hadde jeg vært på besøk med beste. Nei, jeg var på besøk med beste foreldrene mine, ikke sant? Inne i sykkelvenn. Ja. Og så hadde jeg klart å søle et glas vatten opp i bollen, men den, på den tiden så sparte jeg på alt. Sant? Alt skulle etas opp, så da fikk jeg vått potetgull og en halve kopp med varm solo. Ja. Ja, for det kjøleskapet fungerte ikke. Nettopp. Ja, skjønner du? Ja, vel. Ja. Ja. Nei, Leif Per, jeg lurer på, hva tenker du nå om, det er mange nå som melder at de synes livet er tøft om dagen, og det skal vi selvfølgelig ta på alvor. Jeg begynner å kjenne selv at det hadde vært kjekt å kunne møte folk under normale omstendigheter og få lov til å begynne å kjenne og klemme på folk igjen. Men så hadde de det mye verre under krigen. Ja da, og jeg har jo samtidig så har jeg hørt gamle folk som sa at de på en måte savnet krigen, for at det da var det et unikt samhold, og du fikk, folk prøvde å hjelpe hverandre, og ja, litt sånn da. Ja, og det er nettopp det jeg vil inn på nå. Er det noe vi kan hjelpe dere med, kjære lyttere og seere? Se her, nå har jeg laget, ja. En hjelpende hand fra hjerte til hjerte. Yes. Ja, det er en ny tv-serie. Ja, det høres ut som en sånn 70-tallsserie på NRK, BBC. Ja. Men det er ikke det. Jeg er helt seriøs. Kan ikke du nå bare lage en litt sånn fin, mjuk inngang på denne spalta med Leif Per? Ei hand og hold deg fra hjerte til hjerte.
Fortell oss hva problemet er. Ja, er det at du skal svare på spørsmål og sånt? Ja, jeg tenker, er det noen der nå som har et problem som dere vil at vi skal hjelpe dere med, så er det bare å fyre løs. Og, ja. Batteriet er flatt på bilen eller et eller annet. Ja. Maria Therese, hun sier be yourself. Ja, det er en fin leveregel. Men, ja, det er alltid et flott utgangspunkt. Ja. Ja, og så har du da, dette her er jo dette vi ser veldig ofte nå, som folk driver på med. Altså, kan du anbefale en god serie? Altså, er det vi skal bruke tiden vår på nå, å ligge på sofaen og se på Netflix-serier? Er det der vi skal brenne kruttet vårt? Altså, det jeg tror skjer da, at vi ser så mye på tv-serier nå, og jeg blir... Altså, kan du tenke deg at vi i 1987 skulle bruke en hel helg på å se 12 episoder til en eller annen tv-serie? Bare på rad og rekke? Det er jo kanskje ikke sunt å sitte så lenge i en sofa. Altså, det er et eller annet med at kompisen min som er lege sier at hvis du sitter mer enn 4 timer, så blir musklerne utslittende, slik at du bare henger på skjelettet. Da. Og derfor så får du ryggproblem. Ja. Men det er klart at det sånne der er såkalt binging, det kan da bør du helst ha en ergometersykkel ved siden av TV-en og bevege deg litt mens du ser. Ja, eller sånn der, hva heter sånne band så du springer og går på, hva heter det? Ja, tredemølle. Tredemølle, ja. Men når det er sagt, så vil jeg jo si det at kvaliteten på TV-underholdning har jo gått betraktelig opp i det nye århundret. Ja. Altså at veldig dyktige folk lager TV. Husker, altså før så satt han altså og seppa på en sånn greinaløse, ørkesløse måte mellom en halvdårlig sitcom og en kjempedårlig reality-serie. Ja. Og så plutselig så er det gått 50 minutter av ditt liv så du ikke fer igjen, vet du. Ja, det er klart at fordelen med en god serie er at du vet at du får kvalitet. Da. Ja, men her har vi et ekte spørsmål, Leif Per. Det er jo Hanna Pettersen som spør, hvordan få kjæreste? Ja, veldig godt spørsmål, Hanna. Nå vet ikke jeg hvor lenge du har strevd med å få kjæreste, hvis det er deg selv du snakker om, eller kanskje det er en venn. Jeg tenker det at du må by på deg selv, Hanna, og du må utenfor komfortzona di. Hva du tenker om det, Leif Per? Ja da, det er helt sikkert det. Og, nå er jeg single, så jeg kanskje ikke den rette til å svare på dette, men jeg er på en måte selvvalgt for det meste. Men det er noe dette her med at han gjerne prøver å lage en big deal, altså prøve å lage en stor greie ut av det, mens det egentlig prøver å bare, ja, sånn så skrev hun første der da, be yourself, ikke prøve å være noen, ikke prøve å skape deg, altså da tiltrekker du deg feil folk, sant? Ja da. Ja. Men klart, det er vanskelig nå i disse tider mens pandemien pågår, men vi har digitale flate. Ja, det går sikkert an å prøve både nettdating og det ene og det andre, men i så fall, jeg har prøvd nettdating, Leif Berg, jeg vet ikke om jeg har fortalt det. Ja, du har vel nevnt det før, jeg vet ikke om du skal ta opp det her nå. Nei, altså det som jeg merker da, altså jeg møtte en fyr. Og det er et råd til deg, Hanna. Jeg møtte en fyr som jeg hadde chatta med i flere veker, ikke sant? Og han var veldig kvikk med ord. Veldig artig. Og vi skrev ut til de små timer, og jeg synes han virket interessant. Han var morsom. Og han hadde et fantastisk profilbilde til seg selv, der han hung i en klatrevegg. Utendørs klatrevegg, ikke sant? Og det synes du var fantastisk. Ja, jeg synes det var flott. Sant? En klatrer, det var... Så viser det seg det at han bare var... Ja, ikke det at... Altså, en skal nå like det en ser, ikke sant? Jeg hadde altså bygd opp så høye forventninger til denne fyren når denne kaffekoppen kom.
sant? Ja. At lufta gikk litt utenfor ballen. Så rådet, Hanna, fra meg, hvis du prøver å treffe noen med nettdating, ikke snakk for lenge med deg før dere møtes. Det er jo sant. Så bare for et par ting da, sånn generelle par ting. Det er flott å by på seg selv. Ja. Men ikke tyt om deg selv i ett forbaskade sett. Nei. For å si det på en litt vulgær måte. Altså, ja. Av og til kan det være greit å lytte litt også, stille et spørsmål. Skal ikke så mye til, men ikke snakke i tre kvarter kun om deg selv. Da gjenger gardiner ned for de fleste. Ja, ja. Selv om de er ganske lyttende da. Ja. Og så er det egentlig, hvordan får seg kjæreste? Ikke prøv for hardt. Bare, det er vel sånn med alt her i livet? Ja. Sånn med sport, eller hvis du skal prøve veldig hardt å spille et eller annet på gitar, så går det som regel ad undas. Så det er ja. Ta det med ro og bare prøve å være den beste versjonen av deg selv. Og så. Ja. Og en venninne tar meg prøvde nettdating for et par år siden, og hun kom bort til en fyr som brukte altså den første timen til å snakke om hvor han savnet eksen sin. Gratulerer. Ikke et sjakktrekk. Ikke et sjakktrekk. Ikke gjør det han nå. Ikke snakk om eksa. Det kan komme senere, men ikke bruk mye tid på det. Ja. Greit. Leif Per, jeg sa at jeg hadde en overraskelse til deg. Skal vi se her. Som du skal vise nå over... Ja. Ja, nå skal jeg vise noe her for deg. Ser du oppe i høyre hjørne der, Leifberg? Ser du hva det står? Ja, nå er denne oppe i mitt hjørne. Jeg vet ikke om det er noe med saken. Jeg så kanskje plutselig ut som at jeg reklamerte for Haudi-telefoner eller noe sånt. Ja, nei, det er, altså, det er ikke du som er annonser, men nå kommer altså annonsert materiale. For jeg har nemlig fått tak i en sponsor, Leif Per, til denne mandagspraten. Ja vel. Ja. Og skal du høre hva som skjedde? Hvordan jeg kom på dette her? Nei? Ja. Du skjønner det, mor mi, hun Tove Gunn. Hun ringde meg her for to veker siden, og så sier hun, du, kan ikke du skaffe meg disse der trusene som de laget inn på Møre Trikotasje? Lager de der fortsatt? Inn i Ørsta, ja. Hovdebygda. Ja. Og så sa jeg, men kjære deg, Tove Gunn, Møre Trikotasje, de eksisterer ikke lenger. Jo, det mente hun. Hun begynte å såre litt, vet du, ikke sant? Mor mi, Tove Gunn. Og sendte meg inn til Hovdebygda i Ørsta for å lete etter Møre Trikotasje. Og jeg fann bygget, ringde på døra, men der var ikke noe Møre Trikotasje. Nei, det var lenge siden, sa det. Ja. Ja, men her er noen folk her nå. Dere driver noe med et eller annet. Ja, vi lager omega-3-kapsler, sa de. Ja vel? Ja vel. Disse her. Ja, Romega, ja. Romega. Ja, ja, ja. Han er Clarence. Han har jo en kompis som jobber der inne. Ja, nettopp. Ja, akkurat det. Jeg har hørt mye om dette der, sånn er det jo. Ja, og så sier han, men så det betyr at dere selger ikke hverken stilongser eller underbukser lenger. Nei, det gjør ikke vi. Selger kun omega-3 fra Silderogn. Ja, det er det som er så svært med dette, at det er fra Rogn, da. Og det er vist derfor det heter Romega, eller Romega, altså Rogn. Ja, ja. Engelsk, da. Og se her, denne nydelige fargen. Ja, sant? Den er veldig bra. Den matcher jo faktisk mellom håret og genseren din. Ja, se lebestiften da. Ser du? At det er jo helt fantastisk. Jeg kunne nesten ha laget et smykke til disse kapslene her. Ja, sånn det er. Skjønner du? Ja. Perlekjede. Ja. Det forklarer kanskje at jeg fikk en pakke med Romega i posten da. Ja, ja. Det har jo allerede byttet etter deg. Du har det, ja? Ja vel. Nei, dette var artig. Nei, for jeg sa det at hvis jeg skal ha, så skal han Leif Per ha. Og så tok jeg... Ja, gjennom på en måte med jeg også her. Ja, du er nå det. Og så sa jeg det at her, jeg har en idé. Hva hvis dere sponsorer oss
mer omega, ikke sant? Så Leif Per, jeg har fått til nå at jeg og du har fått hver si gratis boks med omega. Vi slipper å betale for Leif Per. I tillegg nå, ja, og dette er, jeg synes det, altså, det er gratis for meg og deg, Leif Per. Heil boks. Helt utrolig, helt utrolig. Og det så er da, en kan gå inn på romega.no. Og så kan du bruke rabattkode Hildegunn. Ikke sant? Og så får du 50% rabatt. Steik, dette her er ganske svært. Altså, det er jo rene, om ikke Kim Kardashian, så kanskje bort i Marna Haugen-nivå. Jeg føler at dette her er Marna Haugen-nivå. Jeg føler dette her er i alle fall Synnøve Skarbø-nivå og Sofie Elise. Sant? Men dette her, dette kan jeg stå for, Leif Per. Det handler om helse, ikke sant? Kan vi ikke ha satse på helsa si? Ja da, og det synes jeg svært, er jo at det, altså det er i og med at det er laget av rogn og ikke, si, lever eller noe sånt da. Jeg skal ikke si noe nedsettende om andre omega-3-produkter, men i rogna, der finnes jo på en måte livets opprinnelse og kraft og energi og hva skal jeg si, nok til å sette i gang et fiskeliv. Ja, så da det er havets krefter. Havets krefter, Leif Per. Og det er litt gøy da, når jeg var lite, så var det veldig mye sild og poteter hjemme. Og far min, han Per Sindre, han tvung i meg silda. Jeg var ikke så begeistret. Han skar opp en sildebit, sette den på gaffelen, så sa han, dette her er det neste du etter, Hildegunn, sa han. Ikke sant? Det var tvang. Det var tvang, ja. Og da er det herlig å få disse kapslene her, som bare kan ta og svelge rettene. Og jeg, men tror du at det fungerer som et måltid med også silderongskapsler og poteter? Det er noe veldig rart at du nevner det, for jeg tenkte jeg skulle prøve det. Hvor har du spist det som et måltid? Nei, jeg har bare svelt deg, og det som er da, jeg sliter litt med å svelge sånne store kapsler. Så jeg har da funnet et triks. Jeg må ta en og en. Vet du hva? Osi Pardis kan ta 6 sånne i slengen og bare kyle deg rett ned uten vatten. Jeg forstår ikke det. Jeg er ikke laget sånn. Det jeg må gjøre, jeg må ta en og legge den rett vei i munnen. Den kan ikke ligge på tvers. Jeg må ligge på lungs. Sånn. Og så tar jeg kjeft med vatten. Så du bevegelsen, Leif, her? Jeg så det, men passer så du ikke ferdig ned i luftrøret. Ja, men jeg svelger noe samtidig, og da dekker noe altså lokket over, svelger over luftrøret. Er du sikker på at han lå rett vei nå, da? Altså, jeg legger den altså på lungs på tunga, sant? Ja. Og jeg får i hvert fall ikke noen problemer. Legger den på tvers, så kan jeg få litt problem hvis det ikke er nok vatten. Ja. Men du, altså, sild og sildrognskapsler og poteter. Ja, jeg har juksa litt her. Jaha. Se her. Her er altså en... Beskriv hva du har da, Leif Per. Jeg har altså noen potetbiter som er baka i... Er dette der skiltet? Ja. I ovnen. Ja. Og dette her... Jeg trodde det var gulrot når jeg kjøpte på butikken, men etter en kort runde på Google så fant jeg ut at det er sånne søt poteter. Ja vel. Men her da er da hovedretten, nemlig en 6-7-8 kapsler med... Ja. Så hvis jeg skulle ha spist en vanlig middag, da så kanskje begynt med en liten potetbit. Ja. Og nå har jeg bare tatt deg sånn vanlig. Jeg lager ikke sånne geberder som du. Jeg tatt deg med vatten da, men jeg tenkte å prøve nå. Ja. Du bare tygger deg, ja. Jeg tenkte, ja, jeg har ikke gjort det før, men jeg skal gjøre det. Nei, da. Ja vel. Popper deg lett. Ja. Det ser ut som du har gjort noe med det, Leif Per. Det ser ut som du fikk en opplevelse i det du sprakk. Ja, det er... Jeg kan konstatere at kapselen er ganske massiv. Ja.
Slik at han forvandler seg plutselig til en slags litt hardt tyggis, en gang tøy fra 70-tallet eller noe sånt. Ja vel, jeg har alltid lurt på det der med sånne trankapsler og sånn med, og hvordan det er å tygge deg, men det er altså rett og slett ikke tårt. Men smaker det hav? Smaker Nei, vet du hva, det var en veldig behagelig smak. Ikke det at hav er noe ille, jeg er jo vokst opp på kysten her, men det var ikke noe galt i det hele tatt. Ja vel. Silde, rognskapsler og poteter, altså. Hvis du skal beskrive smaken, prøv å fortelle hvordan det smaker, Leif Per. Er det et klart hint på noe? Potetpreget er veldig dominerende her nå. Men hvis du skal bruke litt sånn vinjargong, så vil jeg si at det er et hint av hva det heter disse her? Skosvette. Nei, det er positive ting. Ja. Eikefat? Ja, litt kanskje ørlite grann lakris. Ja vel, ja, men det er bra. Jeg liker lakris, jeg. Men det som imponerer meg da, Leif Per, er at jeg ser at Silderogna gjør noe med deg. Jeg ser at i det sprekket så får du en veldig artig opplevelse. Ja da, og det, altså innholdet er imponerende, det er godt. Ja. Det er bare disse kapslene, faktisk, så kunne de, ja, det blir altså tygges, ja. Ja, slik at sånn sett så er det selvfølgelig bedre å bare svelge det ned, da. Ja. Men ikke noe sånn der hestesvette, det er jo ofte sånn vinkarakteristikk. Nei, det er ikke alltid sånt i det hele tatt, så dette kan selv den mest prippende klarer å få i seg. Ja vel, veldig bra, veldig spennende. Ja, det som imponerer meg da, er at jeg faktisk driver og forsker på dette her, inne i Ørsta. Ikke et vondt ord om Ørsta, jeg kjenner mye kjekke Ørsta-folk, men at de driver og forsker på ting, og har forsket fram. De forsker vel ikke i Ørsta, det må jo være i Oslo eller Trondheim eller noe. Ja, altså, jeg synes jeg så en mann med hvit frakk gå rundt der, og da blir jeg veldig imponert. Ja vel. At det er forskning i Ørsta. Ja, hvis de altså forsker inn i Hovdebygda, da har det kommet langt, altså. Ja, det sier veldig mye om hvor langt de har kommet. For, altså, ikke et vondt ord om Ørsta, men det er en, hva er Ørsta kjent for? Jo, det er Vassengutene og Sidebrok, og det er jo flott musikk, flott partymusikk og sånt, men det er jo også denne råne kulturen sin som de er veldig begeistret for. Så jeg tenkte at hvis jeg skal forske på noe der inne, så må det for eksempel være, er det noe vi kan gjøre for å holde innbyggerne våkne om natta med enda mer bråkete bilmotorer? Men ja, nei, det er jo fordommene, sant? Men det, ja, kanskje det. Du vet, det kom jo to Nobelprisvinnere fra Harøylandet. Ja, var ikke det fra Herøy da? Ja, Herøy og Harøy. Ja, ja. Helt fantastisk. Nei, i alle fall, gå inn på romega.no, skriv rabattkode Hildegunn, så jeg det, Leif Per, at det er også en annen rabattkode der, som heter Intro50. Som også gir 50% rabatt. Det gir også Hildegunn rabattkode. Men så er da spørsmålet, føles det like godt å bestille Romega med Intro50 rabattkode som Hildegunn. Jeg vet ikke, jeg tror det blir mer personlig. Det blir noe personlig. Altså, prisen er det samme, men jeg vil tro at opplevelsen ta å bestille vil bli bedre med rabattkode Hildegunn. Ja da, Intro 50, hva er det neste da? Det er vi over 60? Er det? Ja, nei da. Ja, nei, det er altså Intro 50, det høres ut som et eller annet, du trenger en spray, du trenger bilmotoren hvis forgasseren er hengt seg opp igjen, et eller annet. Ja, sant? Men Steik, jeg må jo si det at nå har jo dette annonseskiltet hengt der lenge, så dette var kanskje den lengste annonsen på TV, som gikk på TV i kveld. Ja, nei, men altså, jeg gleder meg til fortsettelsen, og gleder meg til å kjenne på havets krefte, Leif Per. Ja. Skal du ta en avslutningsvignett på dine, eller? Havets krefte, ja. Ja.
denne med noe med hav å gjøre? Jeg var ikke det ut mot havra, Edvard Fliffet Brein? Det var det som kom opp fra det underbevisste biblioteket. Og det som er nå, Leif Per, så er litt artig. Nå prøver vi altså å bli kvitt dette viruset her til lands, ikke sant? Og før så har vi vært sure på svenskene, for de har drevet og kritisert Norge. Sant? Ja, for måten vi håndterer dette på, så er det vært en del sånn dritslenging. Og ikke minst innveien. Ja, og nå har dritslenginga kommet til Norge. Nå har altså Molde-ordføreren begynt å slenge drit om covid-koronahanteringen i Oslo. Ja da. Hva er din kommentar, Leif Per? Nei, altså, der er, jeg tror dette er like mye et spørsmål om takt og tone og kjendig besøkelsestid. Altså, selvfølgelig er det sikkert ting som kan gjøres bedre i Oslo, og det tror jeg de etter hvert kommer til å lære, men det er litt forskjell på å holde styr på en by som har ei gate, ja, og så Oslo med snart 700 000 innbyggere. Ja. Så ja. Det blir litt, hva vi skal si da, det blir litt unødvendig. Ja, og så er det noe med når du rakker ned på folk fra distriktet, så blir, altså du rakker ned på en måte på en hel by. Ja da, og det er klart at avisene gasser seg i dette her, og selvfølgelig tolker han ikke akkurat i beste mening, men jeg vil jo si at det hadde vel vært bedre om at han hadde gått gammeldags holdt kjeften sin på dette her. Ja, altså det blir jo ikke mindre smittet å rope ut med moldensa-dialekt, det er jo ikke det. Neida. Nei, eller på hva som helst slags dialekt. Ja da, nå skal det jo komme en dialekt-app, slik at alle skal forstå hva det hine sier. Ja, det er et problem nå, ser jeg, at jeg ikke forstår når Ropstad. Ja, hva er han fra egentlig? Han er fra Setesdalen. Ja, men da forstår jeg. Der sier det Åkke. Ja, der de sier NIF for kniv. Hvis de setter i gang på sånn her gammelaks setestøl, så forstår jeg ingenting. Neida, men det er ofte en fordel, det er for en politiker, så lenge han fær fram noen sånne, og derfor vil jeg stille til valg som stortingsrepresentant for KRF. Det klarer han vel å si. Ja, det må han gå an. Ja. Det ligner forresten litt på Jens Stoltenberg. Ja, da, han hadde banket inn poenget. Og dette er på en måte en slags, du vet, vi som er satte på scenen og av og til fått folk til å flire og sånn, så må du ofte signalisere at det er noe. Nå er det lov å le, og nå er det lov å klappe flaske i plankene. Og en politiker på samme måte, han kan da ase seg opp, og derfor så vil Arbeiderpartiet gjennomføre en helt ny politikk i denne sektoren, og så stopper du, og da for å fylle det tomrommet, så må folk bare klappe. Ja. Det er veldig enkelt triks. Enkelt triks. Ja, hva mener vi om de muterte virusene? Altså, nå blir det litt leit å lese om det, fordi at de prøver å få det til å virke som om det er sånne her monstervirus, og så har du sett på deg i mikroskop, så har jeg sett ut sånn, jeg vet ikke. Altså, det er noe litt sånn referanse til filmer og sånn, men du vet at dette her er jo egentlig Darwins utviklingslære i veldig sånn hurtig film, sant? For at det blir hele tiden en kvar livsform testa ut mutasjoner hele tiden for å se om det kan jeg få mer suksess. Altså suksessen til at viruset er å spre seg mest mulig da. Så ja, denne funker, den spredde seg fortere. Og men så samtidig så er det noe, de sier at det, liksom, mutasjonene er verre enn det opprinnelige viruset, men det leser i aviser, nå er ikke jeg noe epidemi. Jeg klarer ikke å si dette ordet. Jeg prøver om igjen og om igjen. Altså, jeg klarer å si epidemi. Ja. Men jeg klarer ikke å si
Ser du? Det står på. Epidemiolog. Epidemiolog. Ja. Men altså antall som er innlagt på sykehus i Norge ligger jo godt under 100. Stabilt nå, de siste. Samtidig som at smitten går opp og det kommer mer og mer brittisk. Så fole gale kan ikke dette der brittiske viruset være. Men for all del, hold avstand, vask fingrene, hold deg hjemme hvis du har symptom. Ja, og husk at det er faktisk nå snart håndsprit grossister på markedet med slagordet din lokale leverandør innenfor håndsprit solutions. Ja. Ja. Også sånne reklameslagord bør kunne leses med sånn rytmisk aksentuering. Ja, men Leif Per, når vi er inne på det, jeg var ute og kjørte her en dag, og så kjørte jeg forbi en stor trailer som er en leverandør av drikkevare. Jeg tror det var det Ringnes da, som hadde da slagordet sitt trykt på siden på denne traileren. Og jeg holdt på å kjøre av veien, Leif Per. Skal du høre så bra. Vet du hva, jeg klarer ikke å begynne om det var veldig bra eller veldig dårlig. Du får høre da. Jeg sleit bare litt med... Ja, jeg visste ikke hvor jeg skulle si det. Jeg visste ikke hvordan de mente det skulle si oss. Men det stod i hvert fall, Ringnes, menneskene, merkevarene, øyeblikkene. Prøv å si det med troverdighet, Leif Per. Prøv. Skal jeg gjøre det? Prøv å se om det går an. Eller om det bare er meg. Håpelig ut da. Ja. Skal jeg si det? Ja, prøv. Jeg vil bare se om det er andre enn meg selv som sliter å si det med troverdighet. Skal prøve å se i kamera da. Ja. Ok. Jeg må på en måte komme inn i bildet og så si det. Ja. Hva det var nå igjen? Menneskene? Menneskene, merkevarene, øyeblikkene. Merkevarene. Kunne ikke det bare sagt navnet på produkter i stedet for merkevarene? Ja. Jeg kunne ha sagt steikje godt øl, ja. Menneskene, merkevarene, og så siste var øyeblikkene. Ja, følte du selv at du Hvis dette er standarden i reklamebransjen, så forstår jeg egentlig at Hans Robert, han er jo tross alt litt sunt bondevittig uten. Ja, der er det, sant? Og det er noe med han i hvert fall back to basic. Altså, det hadde vært bedre med å ha sagt slukker tørsten. Altså, alt er bedre enn menneskene, merkevarene, øyeblikkene. Ja, nå skal jeg prøve å si det, Nå skal jeg virkelig prøve, Leif Per. Nå skal jeg legge god vilje til og prøve å si det. Skal jeg si det på østnorsk? Eller skal jeg si det med sunnmørsk intonasjon? Hva du tenker? Jeg liker ikke å høre det. Sunnmøringer som prøver å snakke østnorsk. Nei vel, da leser jeg på bokmål som det står, men med sunnmørsk intonasjon. Ja vel. Gjerne litt musikk under det, noe sånn der fint. Noe fine korder. Menneskene, merkevarene, øyeblikkene. Nei, det går ikke. Jeg vet hva, jeg føler det står bare dust i panna, men jeg klarer ikke det. Men i alle fall, jeg skal ha likt og visst hva det koster å produsere akkurat dette slagordet der. Og jeg tenker seg så, hvis en ikke klarer å finne et godt slagord der ute, dropp det. Sant? Av og til så finnes det gode slagord. Altså, Jordan vet hvordan funker. Ja da. Litt artig du nevnte det. Ja. Ja, du er nå på hytta, og du har nå alt inne der stover i der. Skjønner jeg at jeg var med tannlegen her en dag, og jeg har jo nærmest hatt som en slags sånn stolthet at jeg lærte tidlig hvordan jeg skulle pusse tennene, sant? Ja. Og da har du denne her, altså, at du skal se, pusser ned ja.
begynner med tannhalsen, tannkjøttet, ja, og ned. Du pusser ned ved å bruke børsten som en... Ja, og så gjerne etterpå supplerer med litt sånn behandling. Ja. Men nå, jeg vet ikke om dette her er inspirert av elektriske tannbørste eller hva, men nå sa tannlegen til meg at jeg skulle pusse på en helt annen måte. Ja vel, hva det var da? Det tenkte jeg kunne ta opp her. Altså, hun sa, legg tannbørsta i en 45 graders vinkel. Ja. Jeg ble helt satt ut av å se. Ja, det, du ser speilvendt, sant? Jeg ser speilvendt. Ja. Ja. Og så beveger du med veldig små, raske bevegelser. Ja. Og så tar du lenger fram. Så du skal på en måte simulere elektrisk tannbørste? Ja, for det at det... Jeg er helt på å male hytta her i sommer, og da var det en sånn... Det er en sånn bankegreie på døra da, som er veldig mye detaljer på, slik at det er veldig vanskelig å få komme til med maling og inn der uten å male på den der bank... Hva det heter når du, en ting som du banker på døra med? Ja, jeg vet, det er sånn der, sånn hammer, sånn dørhammer, banker, tror jeg. Ja, dørhammer, ja, ja. Og da er det akkurat som du gir litt sånn inn til, for å få disse der stråene til å ligge på døra med deg ferdig inntil. Ja, nettopp, ja. Og det er akkurat litt det samme. Ja, og hvor lenge har du praktisert dine type tannpuss? Nei, det begynner å bli et måned eller to. Ja. Og så, er ikke det bare det, og så skal jeg ha en sånn lita og pusse bak på den bakerste. Ja. Og ikke noe med det, det er jo helt ritualet dette her. Så jeg har fått noe sånne. Ja, disse jeg har fått. Dette betyr at vi har passert 50, Leifberg. Da blir det, da fan lengre tenner. Ja. Sant? Da, jeg skal desinfisere dette etterpå, men det var i hvert fall bare... Så det er en hel seremoni, men det er klart at det blir renere, ikke tvil i det. Ja, nei, jeg har to jeksler her bak, og de er hver gang jeg etter appelsin, så er det bare å hente fram verktøy etterpå. Og jeg vet hva, jeg klarer ikke å gå. Du vet at noen sliter med å liksom gjøre denne bevegelsen her, der du slår og sånn gjør opp og ned sånn samtidig, sant? Vet hva jeg mener? Ja, da, koordinasjon. Ja, ja. Koordinasjon heter det, ja. Jeg klarer ikke å gå vanlig når jeg har appelsinrester, myller seg to gjekslene. Da begynner jeg å gå i passgang. Ja vel, for det du skal... samtidig held på og skal fjerne det med tunga, eller? Ja, jeg skal prøve å jobbe med tunga, og da stopper det opp. Da går det i passgang med en gang. Ser ikke ut. Neida, men andre ting de drev med før, vet du, på tannlegen, var at de tror ikke de gjør noe lenger, men når de skulle gjøre noe, aha, her må vi gjøre noe, så bygde de en slags sånn der forskaling, eller et slags stillas, med noen sånne flate, låke greier, sånne blekk greier, så jeg setter mull og tennene og skrudder fast, vet du, så det knirker jo både i skjelettet og i tennene. Ja. Er du vært med på det? Akkurat det har ikke jeg vært med på. Nei, det var en sånn flat, akkurat som opptrent, så du tar en gaffel og kjører ned mull og to tennene, så skrur du fast. Jeg vet ikke hvorfor de gjorde det, for å ikke søle sånn fyll masse over på andre tanner, eller... Ja, vel. Men det gjør ikke det lenger. Nei, jeg slutter med det. Slutter med det. Ja, men det jeg kan fortelle når det gjelder tannhelse, jeg går fast til tannpleie, og jeg er en av få, sier tannpleiere min, som liker å bli klødd på tannhalsene. Ja, altså, for de må nå ned, de går ned i med disse her tynne greiene, sant? Og så stikker de så langt ned at de kommer ned for gommene, og der, det er som å bli pleia i nakken. Skjønner du? Veldig godt. Men jeg tror ikke de gjør det for å klø, da. De gjør det for Nei, jeg tror ikke de tenker at jeg tror ikke de tenker at jeg er en labrador som vil ha litt kos bak øyra, men det er nå i hvert fall en gang sånn at disse tannhalsene må renses i min alder, og at det da samtidig er godt å bli kleia der, det er nå bare en bonus. Jeg tenker vi gjør oss der, Leif Per. Det er sjelden vi slutter med å snakke om tannhelse, men jeg følte det var en fin utgang. Ja da, noe praktisk. Ja, noe veldig praktisk, ja. Skal du ta avslutningsvignetten, Leif Per?
Ja, det kan jeg gjøre. Ja. Skal jeg med prøve da bare en sånn og knaske den? Knaske, ja. Ja. Så ut som du spilte en gitarsolo. Ja. Fikk bluesfjes. Det følte sånn. Ja. Snakkast, Leif Bær. Ja, da vi snakkast. Ja.